En. En. Personer. Personer. Jeg. Jeg. Jeg og du. Jeg og du. Vi to. Vi to. Han. Han. Han og hun. Han og hun. De to. De to. Mannen. Mannen. Kvinnen. Kvinnen. Barnet. Barnet. En familie. En familie. Familien min. Familien min. Familien min er her. Familien min er her. Jeg er her. Jeg er her. Du er her. Du er her. Han er her, og hun er her. Han er her, og hun er her. Vi er her. Vi er her. Dere er her. Dere er her. De er her alle sammen. De er her alle sammen.